Nå er vi i Indre Troms, og dette er et område som er veldig viktig for Forsvaret. Her har vi to av de største forsvarskommunene i Norge i dag, Bardu og Målselv. Og det denne regjeringen har gjort, er at de i 8 år nå har nedprioritert Forsvaret i Nord-Norge. Senterpartiet ønsker å prioritere Forsvaret. Og jeg er stolt av at partiet har tort å ta de debattene i Stortinget. Vi har fremmet en rekke forslag, og vi viser også vilje til å bruke penger på det norske forsvaret. For forsvaret det er viktig for landet vårt. Det er viktig for Nord-Norge, som er et strategisk viktig område med tanke på våre naboer i øst og i vest. Senterpartiet vil derfor ha en langtidsplan som forplikter mer, og som setter i gang viktige investeringer raskt. Derfor har Senterpartiet tatt ordet for at vi må flytte tilbake helikopterne til Hæren til Bardufoss. For det denne regjeringen har gjort, er at de har flyttet helikopterne bort fra Nord-Norge. Senterpartiet er også opptatt av det norske luftforsvaret og sjøforsvaret. Og nettopp derfor ønsker vi å opprettholde Andøya flystasjon, som er en viktig base for Norge. Vi ønsker også å opprettholde det viktige kompetansemiljøet som har bygd seg opp på Andøya, og det viktige kompetansemiljøet som finnes her i Indre Troms. Nå trenger vi et sterkt og tydelig Senterparti i en ny regjering som evner å ta de kampene for Forsvaret. For det eneste partiet på Stortinget som har tatt kampene for Forsvaret og for Nord-Norge, det er Senterpartiet. Derfor trenger vi et sterkt og et tydelig Senterparti i en ny regjering. For det denne regjeringen har gjort, med delvis støtte fra Arbeiderpartiet, er å svikte det norske forsvaret og særlig viktige kapasiteter i nord.